Ok, en kjapp recap. Vi snakket om verdensbildet, et MPC-system. Ligger som basis i alle IT-systemer, i hvert fall moderne IT-systemer, i enhver bedrift. Håndterer all form for produksjon og produksjonsstyring og lagring i bedriften. Et relativt stort, en relativt stor figur, delt opp etter strategisk, taktisk og operasjonelt nivå. Vi begynner oppe på det strategiske nivået, gjerne en horisont på fra 4 måneder, halvår, et år, opp til 5 år. Avhengig av bedriften selvfølgelig. Vi begynte å se på en modul som heter Demand Management. Den håndterte forecasting, prognostisering av aggregerte størrelser, aggregerte produkter i bedriften. Hvilket aggregeringsnivå man velger, altså hvilken familie man velger og over hvilken lang horisont man gjør, det er helt avhengig av bedriften selv, og gjerne en ting man må konfigurere inn i et sånt system. Neste modul. Går ikke noe next. Får ikke til å kjøre. Er den som kalles for resource planning? Til venstre der. Er det ok å se, eller? Ja. Så ja, der har jeg et godt norsk ord. Ressursplanlegging. Ressursplanlegging. Vi er fremdeles på strategisk nivå, ser dere. Og ressursene i bedriften har et typisk begrep over seg. Ordet kapasitet. Når man kommer inn i en bedrift, så snakker man alltid om kapasiteten. Hva man egentlig da snakker om, det vet nesten ingen. For det er et sånt begrep i en bedrift som man man bruker litt sånn både her og der. Så det er et begrep man ofte møter, er ordet kapasitet. Hva er kapasiteten? Ja, det kan være veldig mye rart. Vi skal bli svært konkrete selvfølgelig. Men ressursplanlegging har med kapasitet å gjøre. Ok? Og det at man har en kapasitet i en bedrift, det gjør ofte planleggingen svært mye vanskeligere. Hvorfor det? Jo, fordi at hver gang vi skal bestemme hvor mye vi skal produsere, eller hvor mye vi skal ha på lager, eller hvor mye vi skal kjøpe inn, så må vi alltid forholde oss til hva vi har kapasitet til. Sant? Vi må alltid tenke på det. Vi kan ikke bare kjøpe inn alt for mye varer. Da kan vi bryte flere former for kapasitet. Sant? Vi kan bryte økonomiske kapasiteten. For eksempel at du har fått et budsjett, og det kan du ikke gå over. Sant? Form for kapasitet. En annen kapasitet er hva du har plass på lager, ikke sant? Du bør ikke handle mer enn det du har plass på lager. Veldig sånne logiske ting. Og ressursplanlegging har med kapasitet å gjøre, men på overordnet nivå. Ok? Så det betyr med andre ord spørsmål som skal vi øke kapasiteten? Det er et typisk spørsmål, ikke sant? På det nivået her. Skal vi øke kapasitet? Typisk beslutning, jo.
Det kan være da i form av en maskin, maskiner, ikke sant? Det kan være i form av lager, ikke sant? Enten økelager eller nye lager. Noen som har et annet punkt som er ofte veldig viktig. Når folk har, når bedriften har stramme dager, hva som skjer da i en bedrift gjerne? Hva er det første man gjør? Yes. Først må man gjøre at enten så får man sparken, eller så får man en pakke, eller så blir man permittert. Sant? Og det er helt korrekt. Så det er også da arbeidsstab, kan vi kalle det. Ikke sant? Det faktum at vi ønsker å ansette en ny person, er en form for å øke kapasiteten, sant? Det faktum at vi permitterer en person, det er at da reduserer vi kapasiteten. Så det kommer rett inn under dette nivået her. Hvis dere ser nå på figuren, så ser dere at både demand management og ressursplanlegging går inn til det vi kaller for aggregert produksjonsplanlegging. Og det er da først det er da det første selve planleggingsstadiet som gjøres. Legg merke til, bare for å snakke litt mer om ressursplanlegging. Når man skal øke kapasiteten i en bedrift, så kommer man gjerne på sånne litt større spørsmål om investering. Husker dere vi nevnte til dere i forrige time at Sturla Steinsvik vurderte å kjøpe og bestille en 40 000 tons båt for å prøve å effektivisere enda mer. Du kan få sendt dobbelt så mye på en tur enn det man kunne før. For alle de andre båtene de allerede har i flåten sin var på 20 000 ton. Han begynte å leke litt med og kanskje vi skal lage en 40 000 ton her. Hvor effektivt blir det? Vel, det er et veldig viktig begrep når vi snakker om ressursplanlegging, det er at han ønsker å få et såkalt scenario. Jeg gjerne har et scenario her. Gi meg en liten pekepinn om dette er lurt eller ikke, sant? For at en sånn båt koster mye cash og har mye risiko rundt seg, sant? Så han ba om et scenario. Og et scenario er et begrep man ofte kan er ofte et begrep man ønsker å regne på, sant? Et annet begrep for scenario er gjerne simulering. Det er et begrep man ofte møter også i en bedrift. Ja, vi simulerte et eller annet. Det hører vi ofte. Når man simulerer, så snakker man da gjerne om hva hvis, ikke sant? What if analysis, ikke sant? Hva skjer dersom vi, og så gjør du et eller annet. Det ligger relativt ofte innenfor den modulen her. Så innenfor den modulen her så kan det da være en scenario eller scenarioanalyser eller simuleringsanalyser. Innenfor beklager, jeg skulle bare tatt tilbake med en gang. Får beklage litt av den logistikken her. Jeg skal bli bedre etter hvert. Jeg er ikke helt vant med den zoominga. Skal bli bedre. Nå er vi snakker om ressursplanlegginga.
Og innenfor ressursplanlegging så er det noe som heter scenario og simulering, hvor man da har muligheten til å vurdere hva skjer hvis jeg gjør et eller annet, ikke sant? Hva skjer hvis jeg vil utvide et lager? Hva skjer hvis jeg øker med en maskin? Hva skjer hvis jeg kjøper en ny båt, sant? Og her er det jo fantasien som spiller. Og hvordan er det man gjennomfører en sånn analyse, tror dere? Sånn rent, sånn i store grad. Jo, man bruker resten av systemet. Man tar hele modulen, sant? Hele, ikke hele modulen, men hele planleggingssystemet her. Og prøver å gjennomføre det på forrige år, men med et nytt lager. Hvordan hadde verden da vært? Ser dere poenget? Relativt high-tech stuff. Det krever jo for, det krever jo at systemet i seg selv er korrekt og fungerer bra, ikke sant? Det er jo første krav. Og så må man ha gjerne mye datakraft og relativt vanskelig å få til, men det er noe alle ønsker. Dette er topp 10-lista på ønsker i en bedrift. Kunne gjøre scenarioanalyser. Da kan de ta beslutninger på høyt nivå litt sikrere enn hvis de ikke har hatt det, sant? Og kan ofte være en avgjørende beslutningsfaktor for hvorvidt de skal gjøre det eller ikke. Relativt avansert scenario og simulering er relativt avansert system, og vi skal ikke gå inn på regning på sånn, det området der, men jeg kommer til å nevne det i ny og ned. Men det å regne scenarioer og simulering, det er ikke pensum. Ok, da kan vi gå til neste. Det kalles aggregert produksjonsplanlegging. Planlegging. Får du lange ord? Planlegging. Sånn. Er det leselig, eller er det helt gresk? Skrifta. Bare si fra hvis du blir forståelig. Har av og til en tendens til å bli graut, så hvis det blir graut, så bare si fra, så skal jeg gjøre det, så skjerper meg, og så skriver fint igjen til dere. Så hva er noe aggregert produksjonsplanlegging for noe? Det var det området i bedriften som folk har minst forståelse for på mange måter. Hensikten med aggregert planlegging er å svare på selvfølgelig beslutninger. Sant? Men det er spesielle beslutninger som er typisk her, som ikke er hensiktsmessig å svare på det mer detaljerte nivået. Ofte så er det arbeidsforbruk, okay? Forbruk. Man ønsker ofte å se på arbeidsforbruket. Men i en setting hvor det er mer kostnader. Hvis vi har en person ansatt, så får jo han fast lønn. Det kan vi ikke gjøre noe med, ikke sant? Og det her med å sparke folk og permittere folk, det blir på en måte tatt hånd om i ressursmodulen, sant? Så det blir ikke tatt hånd om her.
så här antar att vi har en viss mängd folk, sant? Antar fast stab, ikke sant? Är ni? För det talet där har vi fått ifrån resursplanläggningen som vi nettopp snackade om. Så vi har 50 ansatte. Vi får ikke lov å endre det tallet her lenger, men hva er det da som er interessant å se på? Finns det mer kostnader her likevel i en bedrift? Med tanke på ansatte? Det er veldig... Hvis dere tenker gjennom, så vet dere det egentlig. Hvis de har en ansatt, og så skjer det et eller annet i bedriften som gjør at det haster, hva sier de til han gjerne da? Hva du sa? Du har rett. Overtid, ja. Overtid er sløseri. Det er tap. For det koster oss mer penger, sant? Det er dyrt med overtid. Det er ikke noe vi har planlagt, sant? Eller nettopp, det bør vi planlegge, sant? De gangene det kommer overtid skal ikke være fordi at det er bransjelukking, det skal være fordi at det er planlagt. Det er planlagt med overtid her. Overtidsforbruk. Ikke sant? Det er interessant å se på. Selv om vi planlegger at i det neste kvartalet, sant, for vi er på strategisk nivå, vi ser på en lang horisont her, så vi ønsker å vite hvor mye overtidstimer kommer vi til å måtte bruke neste kvartal. Kjempeviktig. For det er direkte ekstra kostnader, sant? I forhold til den fastkostnaden som de ansatte utgjør. Det er typisk ting som man møter på aggregert produksjonsplanlegging. Dette er viktig. Er det andre kostnader som er forbundet med arbeidsforbruk? Noen som kan tenke seg andre ting som er interessant med tanke på folk og fe, da. Ja. Sykefravær, ja. Riktig. Det kan være med. Da kommer man inn i statistikkens verden igjen, sant? For at du må på en måte... Hvor ofte blir man syk her i huset, ikke sant? For å ta høyde for det, koster gjerne ekstra tid med å hente inn folk, sant? Andre kostnader? Ja? Hva du sa? Svinn på folk? Ja, det kommer det jo, men ikke akkurat med arbeidsforbruket, da. Men det kommer. Ok, hvis vi tenker at vi har det travelt, vi får en hastordre, Brunvoll for eksempel har hastordre hele tiden. Skulle man ikke tro, men man har det, og det er fordi at de driver service. En båt som har hatt en motor fra dem i 10 år trenger service, og de trenger en nå. Sant? Yesterday. Ergo, få det unnagjort, sant? Fix den propellen eller den delen de trenger. Ok, de har en fast, de har en ansatte, de kan velge, skal han jobbe overtid? Har tre sånne serviceordre i løpet av en måned, overtid, sant? Men hvis vi har 50 av dem da, det begynner å bli innmari mye overtid, sant? Enig? Så et annet alternativ, så kan vi leie inn polakka og andre fe, ikke sant? Altså vi kan ha ekstern innleid arbeidskapasitet, enig? Det kan ofte være en og det er en ekstra kost, sant? Den er ikke planlagt. Eller ja, nettopp, det skal vi også planlegge, sant? Så hver gang hvis vi skal leie inn ekstra arbeidskraft, skal det være planlagt. Det skal ikke være tilfeldig at vi måtte hente inn flere folk. Innleid.
sånn som vi har skjønt det med Bruno, for eksempel, så er det spesielt i sommerperioden hvor resten har fri, sant? At man må leie inn masse arbeidskraft. Da kan det være billigere å leie inn enn å bruke alt for mye overtid. En annen løsning er, tror jeg, siste da, er, hva heter det? Det er ikke turnus, men det heter sånn, man jobber på skiftarbeid, sant? Skiftarbeid. Et ofte spørsmål for Brunvoll, hvertfall, er hvor mange skift skal vi ha? Skal vi ha 1, 2 eller 3? Sant? Det er gjerne en dag utspennet 3 skift. Eller er det 4 kanskje, til og med? 4, det er 8 timer, ja, 24. 3 skift. Tre skift i døgnet, sant? Skal vi ha 1, 2, 3? Hvilke perioder skal vi kjøre skift? Når skal vi ikke kjøre skift? Sant? Kan også være et viktig spørsmål. Alle dette her er kompliserte spørsmål som krever en god modell som vi kan regne på for å prøve å kunne planlegge disse planene her. For å kunne avveie hva er det mest kostnadseffektive her. For her har jeg nevnt en rekke ekstra kostnader, ikke sant? Og vi ønsker jo da å senke de ekstra kostnadene. Andre punkt. Så når vi har kommet til dette nivået, leddet her, modulen her, da begynner det å bli for alvor regning i dette kurset her, da. Bare så det er nevnt. For da skal vi begynne å vurdere da hva som er lurt i en bedrift. I tillegg så spør vi om lagernivå. Og da er det igjen på et aggregert nivå, ikke sant? Altså produktfamilie, typisk. Familie. Ikke sant? Hvor mye skal vi ha på lager av det produktet? Og da snakker vi om en familie av produkter, sant? Og da igjen har vi en gitt kapasitet, ikke sant? Så den kan vi ikke endre på her. Den har vi endret på allerede i ressursplanleggingen, ikke sant? Så her ser dere hvordan alle disse modulene samarbeider for å begynne å lage en skikkelig plan. Og her kan vi ha forskjellige tankeganger, sant? Vi kan ha just in time, som betyr at hvor mye på lager har vi da? Noen som har hørt om just in time begrepet? Ja. Da er lageret null, sant? Just in time, ingen lager. Eller vi kan bare ha lager. Eller vi har en slags mellomting, sant? Ja, det heter ofte JITA, just in time. Time. Eller lager. Det er jo spørsmål vi ønsker å vite, sant? Vi ønsker å vite om vi skal ha lager, eller om vi skal kanskje ikke ha så mye lager av en eller annen familie av produktene. Siste typiske et spørsmål til dere: heng de to tingene her sammen, synes dere? Her har vi sett med spørsmål om arbeidsforbruk, sant?
Og så har vi et sett med spørsmål om lagernivå. Er de avhengige av hverandre, synes dere? Hvis vi bestemmer meg for å bruke sinnssykt mye overtid i neste måned, hva skjer med lagret da? Minker det? Ja, ja, men de ansatte, de lager et sluttlager da, kan du si. Ja, da øker det. Da øker det, ja. Du har for så vidt rett med at de andre delene som du bruker til å lage, det var det du tenkte på, ikke sant? Det er rett. Selvfølgelig så bruker du delene, men når vi tenker lager her, så tenker vi sluttlager. Så ikke delelager da, som du var inne på. Det kommer helt ned til MRP i midten der. Så det kommer. Men her snakker vi om sluttprodukt da. Så det kan jeg jo for så vidt skrive da. Så, for det var et godt poeng. Det vi snakker om sluttprodukt her altså. Veldig viktig. Bra point. Sluttprodukt, ikke delelager. Det snakker vi ingenting om. Men det er ikke bare til sluttprodukt, men det er på aggregert nivå, ikke sant? Sluttprodukt av en familie. Ja. Men de to der henger sammen. Ikke sant? For det at det å øke antall, det å øke timeforbrukere, for eksempel, betyr jo nødvendigvis at du har mer action i produksjonen. Det havner på lager, sant? Mens hvis du toner ned produksjonen, toner ned forbruket av timer, toner du også ned lagret. Men det er da en siste størrelse som har nødt til å være med, som er bindeleddet mellom de to her. Og det er produksjonsmengde. Ok? Vi bruker gjerne ordet produksjonsnivå, da, men mengde er et mer forståelig begrep. Altså, hvor mange skal jeg produsere av? Hvor mange trøstere skal jeg produsere av den familien der? Hvor mange koka, hvor mange halvliter skal jeg produsere i løpet av neste kvartal? Ja. Og legg merke til en ting, hvis vi tenker det cola-eksempelet. Om vi produserer Fanta, eller om vi produserer Coca-Cola, har det noe å si på hvor mange jeg bør ansette? Eller hvor mange overtidstimer jeg skal bruke, mener jeg? Har det noe å si om vi bruker Fanta eller Coca-Cola da? Nei, det har det ikke, sant? Det tar jo like lang tid å lage en Fanta som å lage en Cola. Det er jo bare blandinger som er forskjellige, sant? Så det har ikke noe å si. Derfor gir det mening å aggregere, enig? Sant? Og derfor ser dere at det er så viktig at det er på aggregeringsnivå. Det må dere ikke glemme. Så her når jeg snakker om produksjonsmengde her, nå så snakker jeg på aggregert nivå igjen, sant? Det er produktfamilie igjen. Følge lagret selvfølgelig. Produktfamilie. Er det noen merkostnader her? Altså hvis vi kjøper inn alle delene, sant? Som vi trenger. Coca-Cola trenger jo sukker og trenger vann og så videre, sant? Men kan vi gjøre noe med den kostnaden der? Innkjøpskostnaden? Ja, hvis vi begynner å snakke om rabatter da, så kan vi det, men sant? Begynner å bli litt far out there. Så det betyr man, den her har ofte ikke så mye kostnader rundt seg, men den er bindeleddet mellom lageret og mengden vi bruker av timer. Ikke sant? For hvordan får vi lager? Jo, vi får lager ved at vi produserer et visst antall av produktet vårt i løpet av den måneden der. Noe selger vi unna, ikke sant? Og noe sitter vi igjen med på lager. Så den størrelsen der har nødt til å være med, selv om den ikke umiddelbart gir en kostnad, med mindre vi har forskjellige kostnader for hver måned. Hvis det er dyrere å produsere den måneden her enn neste, da har det hensikt å ta det med. Så vi kan snakke om variable produksjonskostnader.
Ok? Det kan være en faktor. Men ofte så er det jo det samme da, og da forsvinner den. Hvis det ikke er dyrere å produsere en Coca-Cola i dag kontra i morgen, så forsvinner den kostnaden der. Men hvis det er sånn at det er forskjell av, det kan være forskjellige grunner til det, så må vi ha med den beslutningen inn i modellen da. Det var noen som nevnte noe her om svinn. Hvem var det som nevnte om svinn? Det var du, ja? Er svinn en faktor her hos i mengden? Så hva er svinn for noe? Riktig. Men det kan både være på lager, men det kan også være på produksjon, sant? Så man kan jo ha svinn. Det er helt sant. Så her kan man komme i svinn her. Men man kan også ha svinn her på lagret. Glemte å ta det med da. Kom på det nå. Ja. Man kan ha en viss svinn i produksjon, eller en viss svinn i lagret. Det må man ha med i en sånn, på dette nivået her. I den modulen her. Her ser dere de aggregerte beslutningene, og alle sammen henger sammen, som går under ordet aggregert produksjonsplanlegging. Dette er de typiske, de som gjerne finnes i systemet fra før. Og så kommer det da selvfølgelig alltid at ja, dette er jo generelt, sant, men så må vi se på vår bedrift og hvordan det er hos oss, sant, og da må vi kunne tilpasse det. Og det er jo ofte marerittet i en ERP-verden. Altså selv IT-systemene som skal støtte denne modellen her. Og det er at man vet jo aldri hva man møter på. Dette her er en generell modell, men så kommer det alltid noe ekstra. Og det er noe ekstra krever at de som sitter og jobber med dette her vet hvordan man skal håndtere dette. Og det skal vi også lære i det faget her, selvfølgelig. Lære å håndtere nye situasjoner. Lære å håndtere hvordan vi kan utvide en sånn modell som dette her, til slik at det faktisk representerer den bedriften vi ser på. For ingen bedrift er like, selv om vi prøver å gjøre dem så like som mulig. Sant? Vi prøver å klassifisere det så likt som mulig her. Så dette her er bare retningslinjer for hva som ofte forekommer på aggregert nivå. Men når dere skal se at når vi begynner med å se på mer spesifikke modeller på det nivået her, så ser man det at fra ett case til et annet så kan det være ganske forskjellig likevel. Men dette er da gjengangeren, sant? Dette her som typisk alltid med, og så kan det være små variasjoner som gjør at man må bruke HUE og gjerne også spesialisert IT-hjelp, altså spesialiserte systemer og programmer. Og det er ofte derfor man sier at en ERP-system har gjerne hundrevis av modifikasjoner i seg, eller ekstra program. Dette gir jo da et økosystem rundt hele ERP-bransjen, hvor man kommer med spesialiserte produkter som kan hjelpe å svare på bedriftens, akkurat de problemer bedriften sliter med. Og da må man kunne basisen, sant? Man må vite hva et ERP-system klarer å gjøre av seg selv, sant? Hvis ikke, så er man ikke i stand til å svare fornuftig på et sånt spørsmål. Så det blir jo da et av målsetningene i faget, selvfølgelig, er at vi skal kunne modellere en situasjon med basis i dette her. Nå er det bare 4 minutter igjen, så jeg tror jeg skal stoppe der. Så tar vi masterproduksjonsplanlegging i neste time. Jeg hadde jo håp om å bli ferdig med alle i dag, så så det får vi ta som målsetning på mandag. Ok? Bare husk, send spørsmål eller et eller annet hvis man på Facebook eller Frontet, hvis dere lurer på noe. Ok, ha en fin dag.
God helg.